Kom igjen da. Ja, yes, det var kaffe. Det var kaffepausen. Jeg er så sugen på å kjøre den sykkelen. Ja, den er... At jeg tror vi skal godkjenne den til... Ja, vi tåler det. Til oppstart, i hvert fall. Til testkjøring. Ja. Tenk deg om dette her lever, da. Dette her lever... Og flytte på seg, og lys og ting. Vi har jo så lyst til at den skal starte, og at vi skal få kjørt den. Ikke sant? Så en liten tur med den. Ja. Og så monterer vi det på sykkelen. Nå skal vi montere det på sykkelen. Nå er det nok prøving. Ja. Tenkte i hvert fall det kunne være ganske smart å putte på litt noe fett inni der, sånn at det blir lettere for oss å tre inn på gasseren. Ja. Glemmer jeg jo sånne små detaljer, som hvilken vei dette er satt og ikke. Ja. Men det er jo det som er det bra når at man er amatørmekaniker. Da tenker man hver eneste gang man begynner med noe, så tenker man, det husker jeg. For det så jeg skal jo sette sammen igjen i morgen. Ikke sant? Ja, det er det man tenker. Det husker du kanskje hvis du setter det sammen igjen i morgen. Ja, men så går det plutselig i uka og en måned da. Ja, nå støtter vi bare mot den der. Sånn. Da er den i nærheten der i hvert fall. Sånn. Nå har vi den. Så har vi straks en mye bedre. Jeg tror vi henter disse skruene for å få dem på plass i det hele tatt. Ja, for nå skal vi inn i... Nå skal vi inn i under der. Ja. Ja, og sette den siste skruen der. Der, ja. Da snakker vi kanskje butikk. Der. For skal det alltid være så trangt. Der hadde jeg nesten. Den ligger der. Den skruen. Sånn. Det er viktig å ha verktøy i orden. Hvis det bare ikke havner i veien for... Der har du den. Ja, det er litt mer. Ja, jeg kjenner at... Ja da. Nå må jeg fortsette. Den er god. Ja, da tror jeg faktisk ikke jeg skal ta den mer. Enig. Yes, må jeg si, for det er dette jeg... det er det du har grua etter. Det er dette jeg grua meg mest til. Der. Der er en fader skjæra meg på. Det er en fader skjæra meg på, som de sier. Det som er planen vår nå, om å få løftet den opp, er egentlig også... Få tatt løs demperen her, og få slippe ned prolinken, sånn at vi kommer til å få satt på vajeren på gasseren baki der. Altså, verktøyet er i orden. Skal ikke stå på det. Ja. Nå er jeg litt spent på hvordan er det man trær den nedpå der. Nei, man bare tar den, man bare holder den baklengs. Ja. Og så... Og så trer hun inn i det hølet der. Ja. Ser du hølet? Ja, det der, ja. Du skal liksom få den innpå. Ja, du skal ha den innpå der. Så skal jeg skyve den litt inn i det leddet der. Ja. Det er det jeg tenker da. Du er ikke langt unna der nå, skjønner du. Se nå. Oi! Vi har gasshåndtak-action her. Den som ikke gir seg, Stein. Ja, den får det som regel til. Vi skal ta prøvestart først, ikke sant? Ja. Veldig bra. Perfekt. Da skal vi se om det lyser her da. Lyser. Åja! Da skal vi bare få den til å kinne. Off-knapp. Rønn. Ja. Nå har vi koblet på den. Heng opp flaska der. Full sjokk og ikke noe gass. Nei. Det er sånn en gammel Honda skal starte. Ja. Tenningen på hjelp. Tenningen hjelper. Kom igjen da. Ja. Thank you.
det er en high five på den. Ja. Skal vi gi den litt mer fall på bensinen? Ja. Okay.